Hallo, alle sammen. Adrian tilbake med en ny walkthrough fra Hitman Absolution. Kanalen er jo som alltid The Game Guiders. Vi kom til mission 12, Death Factory. Og sitter her faktisk fortsatt sammen med Nightmare for the Win, alias Thor. Det er søndagskveld, og vi koser oss med gaming. Tenkte jeg skulle fyre i gang et nytt mission for dere mens jeg er her. Han har passelig godt nett i forhold til meg som bor ute på Bygdi, som det heter. Det første vi gjør nå, det er å løpe inn her og hente det keycardet, så du kan komme inn hit. Og så skal vi lage en liten distraction her. Det er to vakter inne i et rom som dere avhører en scientist. Og det er rett og slett for at inn her ligger evidence, og det vil vi gjerne ha. Så da venter vi bare litt. Og i det med en gang han går ut døra, så er det bare å gå inn og hente evidence. Han står med ryggen til, men du må være litt kjapp. Han snur seg etter hvert. Så lenge du er kjapp, så går det veldig, veldig greit. Og så pass på at du går på yttersiden her, og når du skal forbi han nå, så trenger du ikke stå og vente på han, men du må gå helt inntil disken her, for hvis ikke så kan han se deg. Så, det var det. Første checkpoint egentlig, fordi at når de da kommer videre nå, så for det om det ikke gjelder som... Ja, det jeg glemte å si, ja. Gå inn her og åpne døra, det er greit. Det er bare å aktivere her. Sånn, og nå... Nå skal vi ta heisen ned til, Death Factory, som det heter, når mora begynner. Men du, det er faktisk en checkpoint når du kommer ned her. Så jeg har kuttet vekk denne heisturen her. Og her begynner du neste gang, hvis du tar restart checkpoint, så begynner du faktisk her. Så det er veldig greit. Nå skal vi ta ut Dr. Green. Følg med nå. Hvis du ser under der, rett under der han står der, rett under der, så er det en glassgulv. Skyt på det, når du bare passer på at du ikke står for nærme de andre vaktene, og så detter han til døden. Og det regnes som Silent Assassin, så det er helt topp. Det er han allerede død før vi omtrent har begynt missionet. Vær litt obs når du skal opp her. Det er en vakt her. Du ser han helt til høyre nå, med den tønna. Vent til han har snudd seg. Sånn, så klatrer du opp og gjemmer deg bak den boksen her. For det kommer en vakt til. Og dette her er jo som med mange mission, alt med timing å gjøre. Så da er det egentlig bare å være tålmodig. Sånn, da det var vår cue. Da kan vi... Det synes jeg var limt fast i boksen der, men jeg glemte bare å release. Og så er det igjen, det er, altså hele missionen, mye av missionen er egentlig å snike, snike, snike. Det er det jo veldig mange missioner, men dette er veldig mye med det å gjøre faktisk. Det er et par, tre targets vi skal ta ut, men det er veldig, veldig mye vakter. Og nå i begynnelsen så er det litt frient å få tak i en disguise, så du må være veldig forsiktig nå i begynnelsen, fordi vi går jo som sagt bare i slutten forløpig. Her er det alt, bare vente til de har gått sånn som det, så går du midt i mellom dem sånn som dette, og så hold deg til venstre side her. Hele tiden til du kommer hen hit, og så vrir du rett og fort over til høyre, sånn som det. For du hører det sånn, du hører de nesten ser det, men det går veldig greit, så du bare følger den banen der. Og nå må du være veldig kjapp. Kom her fort etter det vinduet, det står to vakter på høyre side, de kommer til å komme inn i dette rommet her, så vi må ta ut denne vakten her før de kommer. Sånn ja, og denne her uniformen, disguisen her, er den aller aller beste å ha, faktisk. I hvert fall de to, i hvert fall det neste checkpointet, inkludert dette. Men vi rekker nok ikke å gjemme kroppen, så det vi må gjøre nå er å få slept den bak denne disken. For nå kommer de andre vaktene her. Du trenger ikke å slippe kroppen, bare stå sånn som dette. Og da ser du, nå kommer de to gående inn i rommet. Men de går heldigvis bare gjennom rommet og ut døra. Sånn, og så er det bare å gjemme kroppen. Og nå skal vi ned og finne evidensen, og hvis du er kjapp nok, så trenger du egentlig ikke å vente på noe som helst, annet enn at jeg pleier å bruke instinkt akkurat her. Jeg skal fortelle deg hvorfor, for noen ganger så kan han se deg, og noen ganger ikke. Så derfor bruker jeg bare instinkt, den lille biten der, sånn at han ikke ser deg. Sånn, og nå er det bare å forte seg, løpe det du kan, hente evidensen som ligger der. Og rett bak deg nå, så er det en vakt som kommer til å snu seg. Nei, jeg sier en i gul, ja, samme uniform som deg, som kommer til å snu seg. Så du må være litt kjapt inn og ut av det rommet, sånn ikke så. Ellers må du vente litt. Det kan du også gjøre, men gjør du det på den måten, så går det veldig fort. Og nå skal vi egentlig backtracke samme veien vi kom fra. Og så skal vi trykke Disabled Security Systems her, sånn. Og så er vi egentlig strengt tatt ferdig. Nå er det egentlig ikke noe vanskelig igjen. Nå er det bare å klatre ned stigen her, og... Under der så er det bare vanlige vakter, så her er vi home free, actually.
Og som sagt, bare beinet her, det gjør ingenting om de sier hei, hva er det du sniker for, alt mulig sånt. Det har det, de bryr seg ikke om det. Og så tar jeg opp et keycard her. Jeg vet ikke hvorfor jeg gjør det. For å være helt ærlig, så er jeg usikker på om jeg noen gang bruker det. Det høres litt amatørmessig ut, men sannelig om jeg vet. Jeg tok den i hvert fall med for å være sikker. Men det var det. Checkpoint 1 ferdig. Nå skal vi videre her, og her går det fort. Jeg fant ut, jeg brukte veldig lang tid i begynnelsen på å gjemme meg og snike meg og alt mulig. Men bare bein det du kan. Løp alt du har hele tiden. Hold inn løpeknappen. Rett bort vinduet her, inn i vinduet. Og så kan du bare gå her og hente Evelyn, så trenger jeg ikke engang å forstyrre disse vaktene av en eller annen grunn. Når jeg skjønte det, så var plutselig dette her kanskje den letteste checkpointen i hele spillet, faktisk. Sånn, security system disabled, klatre inn her. Og når du er så kjapp som jeg er nå, så trenger du heller ikke bekymre deg når du kommer ut her. Men hvis du er litt sein, så er det faktisk en i samme disguise som deg som står rett til venstre her. Men han gjør ikke det nå, for vi er så kjappe. Og sånn, da er vi på siste checkpoint. Og dette er det morsomste. Her skal vi ta livet av to stykker. Den ene, den første vi skal ta ut, det er ganske grotesk, men siden det bare er et spill, så må man jo få lov å le av det. Det er ganske morsomt. Nå går jeg inn her. Der kommer det til å si, ja, men du trenger ikke å hente distraction her. Det er jo en, det henger en sånn en fire extinguisher på veggen her. Ja, det gjør det, men den er mye tyngre. Jeg får liksom ikke kastet den langt nok, føler jeg. Vanskelig å beregne med den, så derfor henter jeg kaffekoppen. Jeg mye, får litt mer dreis på den og kaster den. Der ser du den fire extinguisheren, men den bruker jeg ikke. Ok, og så ser du der er taget vårt, og jeg fant ut, jeg måtte prøve å finne ut en vei om jeg kunne ta den ut så fort som dette med en gang, og det kan man. Hiv koppen akkurat der, og nå er jeg alltid slow motion. Nå går det kjempeskjønt. Det er rett og slett fordi at jeg har bandycam på. Det går, når man hiver ting, så går det akkurat som i slow motion, så det gjør det ikke når dere gjør det, så ikke tenk på det. Ok, følg med til høyre nå. Puff. Trenger ikke tenke på å gjemme kroppen, for å si det sånn, for den er intet mer, for å si det sånn. Ok, nå tok vi første taget ut på den måten, og så hiver jeg en distraction fort på den andre siden, og det pleier å stå på midten her, for jeg er usikker på om han kommer på venstre eller høyre side av boksen. Noen ganger kommer han på venstre, noen ganger kommer han på høyre, så derfor så stiller han meg midt på. Hvis han kommer opp på den siden, så gjemmer du der du står jo nå, hvis ikke, så gjemmer du der på bak boksen. Og du trenger ikke være redd for at de ser ikke gjennom glasset her, for det om du kan tydelig se at du kan se gjennom glasset, kan ikke de andre det. Ok, så har vi fått den disguisen vi vil ha, og da er det bare å gjemme stakkaren inni her. Og så er det bare beinet. Nå er vi jo i disguise, som er godkjent i området, så nå er det, gjør det ikke noe om du løper, om de sier jo at du ikke skal løpe, men det har ingenting å si. Jeg har ikke tålmodighet til å labbe, for å si sånn. Så skal vi løpe helt ned. Alle disse dørene og rommene her, det er hvis du vil gjøre det vanskelig. Jeg synes det er mye greier å gjøre det lett. Så her er det bare, det er ingenting interesse der. Det er hvis du ikke tar ut taget til det jeg gjør, så kan du ta det ut på mange andre måter. Og det er selvfølgelig også mange side objectives og sånne accomplishments du kan gjøre da. De gjør ikke jeg, for de viser egentlig bare hvordan gjør man missioner, og så kan dere selv leke rundt som dere vil. Men nå har dere i hvert fall fått en forklaring på hvordan jeg gjør dette missioner, og jeg synes dette er en ganske fin måte å gjøre det på. Så du merker det nå, så hvis ikke du gjør det jeg gjør nå, så kan du trykke på denne robotarmen der, og da forstyrrer du dem med det også, men da tar det veldig mye lengre tid før de kommer, og jeg bare heier denne, så gikk det litt fortere. Og med en gang du har gjort det, så gjemmer vi oss bak her, og her er du helt trygg, så lenge du står akkurat sånn som det. Og nå speeder opp tida, nå ser du han kom tilbake, han ser det ikke, for vi venter nemlig på vårt andre target. Og det kommer her, ser du. Og så skruer jeg på venten her, og da gasser vi hele området, og da ser de ingenting. Så da kan du faktisk bare gå og ta ut andre target med en fiberwire, ingen vil se noen ting. Og så kan du gjemme han, selvfølgelig. Gjemmer du han litt lenger til venstre her, så kan det være at han detter helt ned. Men du vil oppleve det, at de vil finne den kroppen nå. Men det har ingenting å si på ratinga. Jeg skal vise deg det. Jeg tar til og med opp, jeg trykker til og med F1, så du kan få se det. Plukk med også evidensen der. Forte hen her, og trykk i gang den platåen vi skal få hentet over. Men ikke stå og vent der, for da blir du sett. Og nå ser du, nå fikk vi den der, nå har de funnet kropp, og så kommer det en sånn der spotted-aktig blink. Du ser nå, smørt. Der. Det er sånn spottet blink, så tenkte jeg, å shit, det blinker, og det står i, og det hyler, og det skriker, og det liksom, wow, så skulle du tro at hele verden visste at du var her.
Men for en eller annen grunn så har ikke det noe som helst å si. De har ikke idé om hvem som tok livet av han, de bare fant kroppen, og det er egentlig det de alle advarslene. Men det har ingenting å si på ratinga, trust me. Det skal jeg vise deg etterpå. Nå er vi kommet så langt som dette, nå skal vi ødelegge alt han der Dr. Whatever. Ashford er det den heter. Researchen om vår lille frøken som vi driver og passer på hele tiden. Han har jo blitt så veldig farslig av seg. Jeg vet ikke om jeg liker det. Jeg synes nå han skal være kald og brutal hele tiden, men han er vel menneske han, og det er han jo ikke da, men en klone, men ja, bla bla bla. Ok, nå har vi ødelagt researchen hans, og hvis jeg nå trykker jeg da F1, bare for å dobbeltsjekke og vise der, og som du ser, I am getting closer. vi er ikke spottet, og alt er i skjønneste orden, så ikke bekymre deg for det. Det har ingenting å si om de finner kroppen. Så, research destroyed, mission accomplished dere. Og igjen så kan du nå også se på ratinga at den ikke har, det hadde ingenting å si at de fant den kroppen. Håper dette var bra. Shadow, høyeste rating du kan få, fordi decontamination ikke har et target, så derfor så kan du ikke få sendt seg. Sånn er ratingsystemet til Absolution. Ikke noe hverken med eller det kan gjøre noe med. Håper dere vil ha en strålende søndagskveld videre, for å si det sånn da. Når dere ser den videoen så er det vel blitt mandagsnatt, men det er nå så. Ha en aldeles strålende uke da, kan vi si det sånn da. Hei då!